Etter fire dager med gulltørke kulminerte det norske medaljerøsje fredag 25. februar. Jens Weissblog viste publikum fingeren i hoppbakken fordi han ikke syntes de behandlet ham noe pent. Men det var det ingen som brydde seg om. For dette var Norges store dag. Og det var overraskende Lasse Ottesen som startet festen. Nå skal vi ha et hopp over 90 meter. Nei, ut og styrer. Det blir langt, veldig langt! Å, du verden, det var bakken til rekord! Over 100 meter på der! Ja, vi sa jo med vinden! Det blåste enormt! Hva skjer nå? Hadde jo ikke noe problemer med å stå. Ingen problemer, det over 100 meter på Lasse Ottesen. Og hva gjør juryen nå? 102,5 meter! Han får fra 18 til 17. Og det er vel for trekk i nedslaget, og det er det. Tre poeng foran Kasaya Lasse Ottesen. Så kommer Espen. Og fin flyt fra toppen. Og det er fremragende hopp av Espen. Er det rundt 100 meter, Jon? Ja da, det er det. Spørsmålet er om han kan straffe Lasse på stilkarakterene. Han straffer den på stilet. Det er opp imot 20 i stil, tror jeg. Og da tar jeg ikke i for hardt. Og det er 3 ganger 20 på Espen. Og 100,5 meter og ledelse. 140,5 poeng. 3 poeng foran Lasse. Og dette var moro. Og dermed var det dobbelt norsk i teten etter første omgang. Og Lasse Ottesen bøvel vel opp imot 100 meter. Trond Gjøran venter litt. Ikke vent for lenge nå da, så han blir disket. Der kommer han. Kommer fint over. Får vi den lengden da? Der står tyskerne. Lengden på Lasse Ottesen fra Aurskog-Finstadbru. 98. 98. Og ledelse 268. Vi har vunnet gull i hopp. Den første gullmedaljen siden 64. Gratulerer, Arne Scheile. Takk for det. Gratulerer hele hopp Norge. Hele Norge. Er det sølv eller gull, Jon? Har ikke opplevd maken. Vi har opplevd hoppuke, vi har opplevd VM-seier, vi har opplevd seier i Garmisch og Bischofshofen. Men dette slår alle andre rekorder. 3 poeng hadde Espen til gode på Lasse etter første, og så kommer Espen. Og det er bra vindforhold, så vidt jeg kan bedømme. Og Espen kommer langt etter, det blir veldig langt. Han står! Han satt ikke nedslaget. Han må da være olympisk mester. Vi setter nesten ut av boksen her. Dobbelt seier til Norge i Likbakke. Får vi lengte? 104 meter! 282 poeng! Vi har opplevd Falun med 125,5 meter. Dobbelt norsk i Likbakke. Og så for liksom å understreke, så setter han bakkerekord. 104 meter! Jeg har ikke opplevd maken. 282 poeng på Espen. 268 på Lasse, en og 260,5 på Tove. Og tenk deg hvordan hopp Norge og hele Norge under Espen denne triumfen. Ja, dette var moro. Verdens beste hopper hele sesongen.